Søk som kan forkortes, og det gjort på to måter. Den første metoden altså å faktorisere, og da kan vi kansellere disse to termene her, fordi at det ganging mellom. Det her fullstendig galt, så jeg satt et strek over, men det fordi at det mange som gjør den feilen der, nemlig at de sier at ok, den x i andre der, den kansellerer mot x i andre der, slik at vi får 1, og så det 8x delt på 4x, slik at det blir 2. Nei, det ikke riktig. Fordi at her står det pluss mellom ledda, altså det går ikke an å dele på noe her når det står pluss mellom. Men går ikke an å kansellere og dele sånn som det her når det står pluss mellom, men det går an å kansellere når det står gange mellom. Og da må du kansellere hele leddet, og det gjør ikke noe om det står pluss innad i leddet. Det er fullt lovlig. Men så lenge det står gange mellom dem, så kan vi kansellere, og dette her er riktig. Det her derimot, det er feil. Slik at jeg vil at dere skal gjøre det der selv, på den riktige metoden da. Så jeg har ikke tenkt å gå gjennom det på tavla. Men jeg vil at dette her er et kjempestor pitfall, altså kjempestor fallgruve i formiddelse med brøkregning som mange går i. Og jeg har ikke lyst til at dere skal gjøre det. Derfor så vi har ikke tid å gå gjennom alt på tavla, for vi har jo bare en uke på oss. Så det her er en av de tingene dere må gjøre selv. Men igjen så vil jeg stresse det faktum at jeg har laget så mange kortvideoer her, at jeg har laget sånne 2 minutter, 5 minutter, 10 minutter. Så se dem, det er særdeles vel anvendt tid. Så går vi på side 34, første gradsligninga. Første gradsligninga. Og det er side 34 i kompendiet. Og en definisjon. Veldig forenklet sagt, så kan vi si da at det er to hovedting skal til å si i matematikken vi har. Det ene er en definisjon, det andre er teorem, eller læresetning. En definisjon, det er bare et navn, altså med linjær funksjon for eksempel, da mener vi en funksjon som skrives ax pluss b. Det er bare en definisjon, og det trenger ikke noe bevis. En definisjon behøver intet bevis. Akkurat dette tror jeg ikke står eksplisitt i kompendiet, så det kan vi skrive hvis du vil på side 34. Det er bare en definisjon, skal jeg til å si. Det er bare et navn. Det er bare et navn. Og er det noen som kan tenke seg hvorfor dette kalles en førstegradsligning? Jo, for det vi kan gjøre, det er å sette x opp av de første her. Vi kan skrive en ener her hvis vi vil, men det bruker vi som regel ikke. For hvis det ikke står noe, så mener vi en ener. Hvis vi mener noe annet, for eksempel hvis vi har en funksjon g av x, er lik 3x i andre, hvis vi da mener x i andre, så må vi eksplisitt skrive det. Hvis det ikke står det, hvis det står ingenting, da er det underforstått en ener. Så første gradsligning, det henspilles på den usynlige eneren som står der. Og hvis vi tar et eksempel på en førstegradsligning, så kan det være x minus 4 er lik 6 pluss 2x.
Det en førstegradsligning, for den høyeste eksponenten en ener. Det den høyeste som bestemmer om det er det ene eller det andre. Og hvis vi går på side 35, så ser vi hvordan vi skal løse sånne ligninger som dette her, og hva som lovlige operasjoner. Og en lovlig operasjon, altså det å løse en sånn ligning som det her, og løse en førstegradsligning, det betyr å finne x. X. Det betyr det å løse en ligning. Og når vi gjør det, så ser vi at okay, da skal vi kanskje prøve å få alle x'ene på ene siden og alle tallene på andre. Det businessen her, og da må vi utføre lovlige operasjoner. Og det vi da gjør å kan for eksempel flytte, da vil jeg x'en over dit, og så tar vi 4'en over dit. Og jeg håper at alle har lyst til å rekke opp hånda og svare på spørsmålet. Hva det vi må gjøre når vi flytter ett led fra en side til den andre? Skifte fortegn. Ja, det stemmer. Så da får vi, når vi flytter den x'en, den blir jo der, mens den der skal på andre siden. Minus 2x lik. 6'eren blir der ned. Så flytter vi den over. Det står minus 4 der, da blir det pluss 4. Og dette her jo familiemedlemmer, så det holder. Så 1x minus 2x, det blir bare minus x. Og jeg gidder ikke å skrive minus 1x, det kunne jeg gjort. Og nå vi så dreven at det hopper vi over. Lik 10. Og x da lik minus 10. Så, en ting som ikke står i boka. Og det kan vi skrive. Enten får vi plass på side 34 eller 35. La oss si at vi sitter på eksamen. Vi skal løse en ligning her, og så kommer vi frem til svaret her, x lik 10. Og så kan det hende at vi har såpass god tid at vi har lyst til å være helt sikre på at dette er rett svar, og vi vil sjekke at svaret riktig. Hvordan gjør vi det? Vi skal sjekke at dette der faktisk et rett svar. Det noen som aner hvordan vi skal gjøre det? Ja, det var helt riktig sagt. La meg si det en gang til så alle hører det. Da setter vi x inn i formelen, altså minus 10 da. Setter vi minus 10 inn her og sjekker at venstre side eller høyre side. Så det betyr å sjekke at en ligning riktig, det rett og slett å teste om venstre side eller høyre side. Det her må alltid være oppfylt i matematikk. Alltid, og det ikke ett unntak. Og det her trivielle, vil jeg nesten si, utsagene her, kan vi bruke som huskeregel på å faktisk sjekke de aller fleste svarene våre på øvingene og på eksamen. La oss teste. Venstre side, det jo lik. X minus 4. X minus 4, og så setter vi inn. For x var minus 10, minus 4, og det minus 14. Høyre side. Høyre side 6 pluss 2x. Og det 6 pluss 2 ganger minus 10. Og det
6 minus 2 ganger minus 10 minus 20. Og hva 6 minus 20? 'Nå sitter vi på eksamen, og vi rimelig sikre på at vårt svar, x lik minus 10, riktig.' Så litt tullete sagt, vi kan lage vår egen fasit. Ja, men hvis vi ser på så øvingene våre da, vi skal faktorisere, og vi skal jo bruke brøkk og sånne ting, og skrive om og regne ut. La oss se for eksempel på en av øvingene, så vi... Den her, det ser jo så komplisert ut. Vi skal regne ut den der, så tar vi hele dyret der, nei, hele denne karen her, og så får vi et uttrykk. Hvordan skal vi sjekke at det rett da? Ja, det vi kan gjøre da, det å sette inn en verdi for A, kan velge en verdi for A, og så setter vi inn og så regner vi ut det her, og så tar vi det uttrykket vi har fått etter det, vi har fått når vi regnet ut dette her, og satt inn en A for det, og se om det blir det samme. Vi skal vise dere, skal vi se, la oss se et, vise et eksempel på det her, som er kanskje litt, skal vi se, hvis vi går tilbake til et enkelt brøkkregnestykke da, ja, nå finner jeg ikke et godt eksempel på det. Da bruker vi så mye tid på det. Det er jo kanskje her. Jo, la oss se på det her. La oss se på det her. Skal vi ta og teste dette? Og sjekke at dette er riktig. Ta oss en liten test til. Så det her er på side, hva er det? 30 stemmer det. Så hvis alle går på side 30, så tar vi en test på side 30. En test på side 30, helt nederst på side 30. Vi kan velge da A og B, men vi kan velge A og B lik 1, er det kanskje det enkleste da, men det er ikke så sterk test. Så vi kan for eksempel velge da A lik 2 og B lik 3. Eller B lik 5 kan vi ta for eksempel, bare for å være litt brutal mot oss selv. Så tar vi venstre side. Det er jo lik 1 delt på 3AB minus A delt på 6B pluss A delt på 9B. Da setter vi inn 1 delt på 3 ganger 2 ganger 5 minus A som er 2, 6 ganger 5 pluss 2 delt på 9 ganger 5. Og det her kan vi bruke kalkis på. Og det her er noe vi tar bare på strak arm nå sammen. Det er ikke hva, vi har ikke hva fasit på det her. Jeg har ikke det regnet det ut i kompendiet, så vi må gjøre det sammen. Ta frem kalkis. Alle sammen. Så regner vi. Da var det 1, nei, 1 delt på, og så var det 3 ganger 25 minus 2 delt på 6 ganger 5 pluss 2 delt på 9 ganger 5.
hvor det her sikkert ikke opp da. Det en brøk dette der ser jeg, men jeg ser ikke helt hvordan jeg skal greie å konvertere det over til brøk. Ja. Jo, det har jeg. Skal stå en gange der. Der er vi. Nå er det riktig, ikke det? Er det noen som skal plotte en tap på kalkis? Er det noen som plotter på kalkis? Er det noen som har fått et svar? Har dere det på brøkform? For Google konverterer det ikke til brøk, tror jeg. Men det der en brøk som ikke husker i hodet. En nittidel er det, ja. Helt riktig. En nittidel er det. Så en nittidel er det samme som 0,011111. Right? Det var venstre side. Da har vi halvveis. Høyre side. Det var, ifølge det vi sa, følgende. 6 minus a i andre delt på 18ab. Og det lik. 6 minus a valgte vi, tilfeldige tall, 2 i andre. 18. A er 2. Og b er 5. Regner vi ut det der. Kan dere regne ut på kalkis, og så tar jeg det på Google. Skal vi se. 6 minus 2 ganger 2. 6 minus 2 oppbøyd i andre, delt på parentes. 18 ganger 2 ganger 5. Hva har dere fått på høyre siden? Akkurat det samme. Det vi her har bevist, har vi bevist at dette her er riktig nå? Ja eller nei? Har vi bevist at denne ligningen her, dette her, har vi bevist at dette er riktig nå? Nei, det har vi faktisk ikke. Det vi har sagt at akkurat for disse tallene, så stemmer det i hvert fall. Så da er min konklusjon at ja, da er det her sannsynligvis riktig. For det skal jo stemme for alle tall. Det skal ikke bare være riktig for A lik 2 og B lik 5. Men vi ser i hvert fall at det stemmer for det, og da ser det i hvert fall ganske bra ut. Så dette her er ikke en helt vanntett test, men i hvert fall... Vi har i hvert fall testet det nå for litt tilfeldig valgte tall. Og det skal mye tilfeldigheter til for at dette her er tilfeldigvis akkurat det samme. Så det er sannsynligvis riktig. Kan A også bruke minus 2 og minus B og minus 5 i stedet for A bare 2 og 5? Ja, vi kan velge hvilket som helst tall som helst, for det her skal gjelde for alle AB. Så dette her var bare tilfeldig valgte tall fra meg, bare for å se at det stemmer i hvert fall for dem tallene. Så dette her er bare, ser at, ja, det ser i hvert fall riktig ut. Det her derimot, det vi gjorde her, det var en eksakt test. For her testet vi akkurat 10 og 10 stemmer. 10 stemmer her. Mens her sjekket vi bare for et tilfeldig valgtall. Og da stemmer det, for det skal jo stemme for alle A og alle B. Og spesielt så skal det stemme for akkurat det tallparet her som vi har valgt. Men om jeg velger 2,17 og en milliard her nå, så skal det også stemme. Jeg fikk 5 nittideler, ikke 1 nittideler. 5 nittideler, ok. Skal vi se. Skal vi bare ta 5 delt på 90? Ja, det er rett, skal vi se. Nei, det tror jeg skal være 1,90, ja.
Vi kan se på det litt i pausa. Men jeg tror det skal stemme. For det som gjør at dette her er bare, det her er bare et valg. Et tilfeldig valg. Det her skal jo stemme. Altså vår ligning her skal stemme for alle A og alle B. Men vi valgte bare ett tilfeldig tallpar, og så stemte vi i hvert fall for det, og da ser det i hvert fall noe det lyder bra ut. Hvis det ikke hadde stemt, da vet jeg at det hadde vært galt i hvert fall. Her er situasjonen litt annerledes, fordi at her skal vi bare teste om den spesifikke x-en her, x lik minus 10, om det faktisk oppfyller ligninga, og svaret er ja. Så det her er på en måte en eksakt test. Her kan vi bare konkludere med at det her er bare mest sannsynlig rett, fordi at vi har tilfeldig valgte tall, og det stemte i hvert fall for dem. Og da tippet vi at det stemmer for alle andre også, men det er ikke vant til et matematisk bevis. Så dette her er litt sånn vi kan kladde på siden for oss selv, for å se om ja, ser det her fornuftig ut eller ikke. Så det her er kladden vår, så vi kan ta på et kladdeark. Og det her er jo kladden vår, så vi kan ta på et kladdeark. Ok. Så skal vi ta det her eksempelet der nå, som vi var gitt på en eksamen. En litt annerledes eksempel, men alle kan slå på side 38, så tar vi en eksamensoppgave og går rett på sak. Ok, jeg har bare litt spørsmål. Hvor mange av dere er det økonomer eller revisorer i en eller annen forstand opp med han høyt opp? Ja, det er ganske mange. Så da en av oppgaven her hyperaktuell for dere, ikke bare i matte, men også senere i studiet. Men for dere som studerer logistikk eller andre ting, det er nøyaktig tilsvarende oppgaver dere kan få i logistikk også, for dette her dreier seg om algebra, dreier seg om brøkregning og dreier seg om faktorisering. Det har vi hørt om før, også i det kurset her. La oss se på det. Side 38. I søk 100 makroøkonomi lærer man om en viktig ligning som heter generalbudsjettligninga. Generalbudsjettligninga er en forenklet fremstilling av økonomien til et land. Ligningen beskriver makroøkonomien til et land når den er i like vekt. Og da... Eksempel, side 38, generalbudsjettligninga, det er R er lik C pluss I pluss G pluss X. Ganske enkel ligning egentlig. Men der R-en her er revenue, inntekt, C er consumption, altså forbruk. I er investering, og G er government, altså offentlige utgifter, og X er eksport. Så det her sier noe om når det er likevekt. Og den økonomiske bakgrunnen for den ligningen her, lærer dere i makroøkonomi, og det skal vi ikke ta så tungt her og nå, foreløpig. Vi skal bare ta den ligningen her for gitt, og gjøre algebraen bak det her, og prøve å forstå litt dynamikken til ligningen. Forklaringen på hvorfor økonomien til et land kan beskrives ved den tilsynelatende enkle ligningen her, det skal dere lære som sagt i makroøkonomi, så det overlater til den læreren. Men vi som matematikere, vi skal nå greie å gjør enkle algebraiske grep for ligningen her, for å greie å omskrive den på en form vi snart skal vise. Hvor, og så antar vi en spesiell modell, en såkalt ISLM-modell, som betyr at C-en, altså forbruket, kan skrives som en C0, en konstant,
pluss en liten c, r minus t, og da eksporten kan skrives som x0 minus b gange r. Og det her er også bare noe vi skal ta for gitt i den ligningen her. Og det er bare en modell som beskriver økonomien og beskriver dynamikken til et land, som gir altså sammenhengen da mellom eksport og bruttonasjonalprodukt, eller inntekt, revenue, er. Så det vi ikke skal bruke mye tid på, det er liksom hvor kommer dette her fra. Vi skal bare foreløpig si at dette er for plassert i fanget. Deal with it. Og det eneste vi skal gjøre nå, det er å deale med det. Og da skal vi vise, da skal vi finne dette er oppgaven. Finn R. Hva er det første som slår dere? Har vi ikke R der? Står det ikke der? Hva er det de spør om? R står jo her. Hva er det oppgaven egentlig går ut på? Finn R, det betyr å finne R alene. Og grunnen til at det her ikke er løsningen R alene, er da at den C-en her, den er jo en funksjon av R, for der inngår R. X-en her, den er også en funksjon av R, for der inngår R. Slik at det vi ser er det at den C-en her, det er jo denne. Og den X-en her, det er jo denne. Slik at da har vi en R der, men vi har også en R der, og vi har også en R der. Og det å finne R betyr at da skal vi ha alle R-ene på venstre sida og alt det andre på høyre. Og det er det som betyr å finne R eksplisitt. Altså finne R alene. Så skriver vi opp bare R er lik C pluss I pluss G pluss X er lik. Så bare en liten ting på hvordan vi skal føre ligninga. Sett likhet under hverandre, sånn som dette. Hvis dere skriver ligning uten likhet, så får dere null poeng. For i matematikk så eksisterer ikke en formalisme uten likhetstegn. Altså, hva betyr det her? Venstre side og høyre side? Ingen anelse. Dette vet jeg hva det betyr. Det er likhet. Det betyr at det står på ene siden er lik den andre. Og derfor, så ser jeg, når vi skal da gjøre mellomregninger, så setter jeg likheten under hverandre. Det er en lur måte å føre ting på, fordi at hvis du skriver mye rotete måter å føre ting på, da er det fryktelig lett å gjøre feil. Hvis du skriver oversiktlig og ryddig, så er sannsynligheten for å gjøre feil dramatisk mye mindre. Ok, men i stedet for C så sa vi at det, C var jo gitt ved en karen der. C0 pluss C, lille C parentes, R minus T, og T for tekst, tror jeg da. I-en har vi ikke noe uttrykk for, så den må bare bli med videre på lasset. G-en har vi ikke noe uttrykk for, så den må bare bli med videre på lasset. X-en derimot, jeg gitt ved dette, x0 minus b gange r.
Her nå? Ja, det å spørre om, trenger vi parentes her? Hva er svaret på det? Ja eller nei? Trenger vi den røde parentesen? Ja eller nei? Det er bedre med for mye enn for lite. Så helt ok. Du trenger det ikke her fordi at det står pluss foran. Men hvorfor ikke ta den med for å gjøre ting tydelig? Får ikke trekk for det der, altså. Helt ok. Du behøver det ikke, men helt ok. Bra spørsmål. Ok. Hva gjør vi nå? En gang til. Deler det opp, ja. Og flytter R-en over på andre siden. For vi vil ha alle R-er på andre siden. Men før det så har vi gjort ett steg til. Jeg vil ha ganget ut den her. For hvis jeg skal flytte R-en over på andre siden, jeg skal flytte hele greia over på andre siden. Da. Det er spørsmålet. Vi vil ikke ha med oss T-en. Så spørsmålet, vi kan ikke bare flytte R-en over dit nå. For det vi da må gange ut her, det er å bruke pilmetoden. For det at C-en skal ganges med R. Så jeg vil gjort ett steg til før jeg gjør det du sier. Så da vil du starte. C0, og så er jo dette her den gangen den, og den gangen den. Så blir det her lille C gange R minus lille C gange T. Her er det nå bare ganga ut, pilmetoden. Pluss. Og disse to her må bare være med på lasset. For de har vi ikke noe uttrykk for, så de må bare bli med. Og her kan vi bare løse opp parentesen her, da trenger vi ikke parentesen. Så i neste steg så bare dropper jeg parentesen. Nå kan vi gjøre det som ble sagt her, nemlig flytt over R, ja, enig. Så det vi da gjør, da tar vi en karen her, inkludert den R-en der, og flytter over. Og så tar vi denne karen der, og flytter over. Så, den R-en der, den står allerede, så den på rett plass. Det var bra. R. Og hva er neste som skal over da? Da blir det her, da flytter jeg den over, blir det? Yes. Minus R, nei, C, lille C gange R. Og så den der. Ja, pluss B gange R. Er lik. Og hva som står den på høyre siden da? Er denne på høyre siden? Ja. C0. Den der. Den der. Nei, den har vi flyttet over. Denne. Ja. Disse to. Denne. Ja. Denne. Nå har vi kommet ganske langt. Vi har flyttet alle R-ene på venstre siden. Nei, det har ikke fått feil. Det spør jeg om vi har gått direkte derifra og dit, så har du ikke fått feil, men det er veldig sunt å ha i mellomregning. Men hvis du virkelig støper på dette her, så kan du gå derfra og direkte dit, det er lov. Og det større på det her blir vi etter hvert. Men den første gangen, før du får det i blodet som sagt, så vil jeg at du skal ha litt mellomregninger, og så bare slepp det opp på mellomregninger etter hvert som du blir mer drevet. Så svarer jeg ja, du kan gå rett derifra til dit, når du føler for det.
Det noen som har lyst til å fortelle meg noe? Det noen som har lyst til å fortelle meg noe? Det var to faktoriseringsmetoder vi lærte om I forrige time. Hva var den første av de to? Den ene metoden var akkurat sånn som du sier, nemlig siden det en felles faktor der, der og der, altså alle tre ledder har en R, så kan vi sette R-en utenfor. Hva skal stå inni her? 1 minus pluss lik. Skal vi være skikkelig lat da? Og skrive sånn. Enig? Bra spørsmål. Jeg hadde ventet på det. Bra. Hvor kommer eneren fra? Det noen som kan svare på det? Hvor kommer den eneren? Ja, det kan du si. Vi har faktisk lov å kjøpe en ener, kan du si. Altså, vi har lov å gange med en ener der vi vil. Men vi kan gå baklengs og se at det faktisk riktig. La oss prøve å gå baklengs pilmetoden. Pilmetoden sier at når det står R utenfor, så skal R-en ganges med hvert enkelt led. R skal ganges med den. R skal ganges med den. Og R skal ganges med den. Så la oss gå baklengs og sjekke. R gange 1 1R, eller R. R gange minus C minus CR. R gange pluss C. Nei, pluss B. BR. Stemmer. Så disse her lik, selv om vi har tre R her, og tilsynelatende en R her. Og hvorfor sier tilsynelatende en R her nå? Ja, for det tre ledd her nå, så vi skal gange av R-en tre ganger inn. Så egentlig så det tre R-er her. Så dette her samme tingen. Dette den første faktoriseringsmetoden vi lærte om I forrige time. For jeg delte to stykker. Det var faktoriseringsmetode 1. Og hva var faktoriseringsmetode 2? Er noen som husker det? Gjenkjenne uttrykket vårt til å være en av kvadratsetningene, sånn som du sier. Det var de to hovedmetodene vi har lært om faktorisering, og dette hovedmetode 1. Felles faktor, flytt den utenfor. Ok. Men nå vil vi ha R alene. Hva gjør vi for å få R mutters alene da?
Vi vil fjerne en karen der, slik at han står mutters alene. For det å finne R betyr egentlig å finne R alene. Altså, vi kan finne R alene. Det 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 betyr, altså, å finne R. Hva skal vi gjøre for å få R mutters alene? Yes. Dele på alt som inne I parentesen, og hva må vi gjøre på høyre siden da? Samme. Ja, vi kan skrive det som står inne her, da, for vi kanskje overdrevet lat og ikke gidder skrive ting. Jo, men hvorfor deler vi med det her da? For det står jo minus og pluss og greier. Ja, men går det noen stryke ting da når det står pluss og minus? Det var ikke det som ikke var lov da. For dette en faktor, og der står gange. Da kan hele den faktoren strykes mot hele den faktoren. Og vi står igjen med R alene, lik hele dyret der. Og da kan det ikke være så fryktelig lat lenger, nå må vi bare skrive det opp. Hva det jeg gjort her? Er det noen som ser hva jeg har gjort? Dette dyret her, som jeg satt to strek under, det samme som den saken her, det samme tingen?
denne karen her nå med to strek, R er lik bam bam. Er det samme som R er lik denne greia? Ja, det, vi tar det enkelt først. Det er faktisk et ja-nei-spørsmål. Er det likt eller er det ikke likt? Er det samme tingen eller er det ikke? Ja eller nei? Denne og den to streken der. Er det samme tingen? Skal vi ta avstemning da? Hvem mener at dette her er ikke det samme tingen? Dette og dette. Hvem mener at det ikke er samme tingen? Opp meg hånd. Ok, hvem mener det er samme tingen? Opp meg hånd. Ja, bra. Det er riktig. Det er samme tingen. Hva er det jeg har gjort her da? Nei, jeg har ikke fjernet noe som helst. For det er samme tingen, da kan jeg ikke fjerne noe. Hva er det som jeg har gjort derifra til dit? Det er samme tingen, jeg er enig om, det er riktig. Dette og dette er samme tingen. Hva er det jeg har gjort der da? Det eneste det jeg har gjort, jeg har bestemt meg for å kalle 1 over den saken der, kaller jeg bare for M, for multiplikator M. Så kaller jeg den karen der, altså jeg har definert med en M, som er 1 delt på 1 minus C pluss B. Den har jeg bare definert med, og når jeg definerer med den, så kan jeg gjerne kalle def her om du vil, og det er bare en definisjon. Det trenger ikke å begrunne, det trenger ikke å bevise, det er bare en definisjon. Med M så mener jeg 1 over den tingen der. Så da kan jeg skrive om den karen der til å være bare M ganger den samme tingen. For det som står inne i parentesen her, det er jo samme som den røde der. Så hvis jeg skriver om da, her nå, jeg er litt redd for at jeg kommer utenfor tavla, for jeg tror at kameraet stopper her. Så hvis de kommer hit nå, så kan det bli noe klaget. Men vi prøver. Så setter jeg inn for M da, det er jo 1 over 1 minus C pluss B gange med, og så hele det dyret. Men vi lærte jo at hvis vi har en brøk, og vi skal gange etter annet en C da, med en brøk, så skal den C på toppen. Så hvis vi har en brøk, 1 delt på M for eksempel, og så gange det med en C, så skal ikke C-en gå på toppen. Det var en av brøkreglene vi lærte om. Så det betyr at da skal den parentesen her, den skal bare opp og hit, om du vil. Der nå. Og med den parentesen her, så mener jeg da hele det dyret her. Men da er det jo samme da. Hele det dyret der, delt på 1 minus C pluss B. Det eneste gjort er jo definert med en M. Samme tingen, er bare definert med en M. Summa summarum. Dette her, det er akkurat like vanskelig, eller akkurat like lett som de andre oppgavene vi har gjort tidligere i kurset her. Men her har vi satt det inn i en kontekst, en makroøkonomisk kontekst, en makroøkonomisk sammenheng, og i stedet for å bruke x-a og y-a sånn som vi stort sett bruker, så har vi her brukt r og c og b og sånne ting. Men det er jo nøyaktig det samme som vi har lært om. Dette her er jo nøyaktig det samme som hvis vi ser, kan dere få slippe å gå tilbake på
slippe å gå tilbake på faktorisering. Men det her var jo et eksempel vi hadde tidligere. Nemlig at hvis vi har en felles faktor A, A og A, og så har vi B pluss C minus D, da blir det sånn. Men det er jo akkurat det samme vi har gjort her. Vi har R, R og R, og så setter jeg den utenfor akkurat sånn som dette. Det er nøyaktig samme businessen. Vi driver bare med massiv repetisjon. Eneste forskjellen vi har gjort er at okay, i stedet for A her nå, så er det R. Og det er hele forskjellen. Så bare det å kunne greie å anvende disse reglene der, som ser kjedelig ut, og som ser liksom meningsløst ut, i en økonomisk kontekst, i en logistisk kontekst, det er det vi skal drive med i det kurset her. Da tar vi pause. Så øvingstid.